You got it. Well done. I got it. Men jeg synes den bare kunne holdt seg i ro. I mitt. Det må jeg få lov til å si. Det synes ikke jeg. Nei, nei, selvfølgelig. Da hadde jo flere klart det da, så ja. Man trenger jo sånne idioter som meg. Jeg har klart det flere ganger på grunn av at folk dabber seg ut. Jobb. Inkludert du, Misha, Volukrys og hele det fientlige laget. Ja. Men det var fint på høy fart. Helt utrolig. Oi, her var det litt dumt. Nei, jeg skulle treffe den der. Fikk ikke. Jeg prøver å treffe den. Nei. God damn it. Så du hadde testet litt mer ut der du var, så du visste at det ikke var der, så når de kom til deg, så snudde du? Korrekt. Jeg visste at det ikke var på min side. Men vi kommer jo alltid. Jeg kan ikke huske den eneste gang vi ikke har kommet inn fra den vinkelen vi ender opp. Og som oftest gjør, kommer vi inn fra den vinkelen der, ja. Ok, så det har hendt? Ja, jeg kom fra midten et par. Denne gangen dere hadde gått til, så kom vi fra midten. Og det var derfor vi fikk så høy fart. Ja, det kan være. Jeg får bare ta deg nærmest da. Oi, shit. Direkte snike. Hva sa du? Direkte snike, sa jeg. Ja. Jeg tør ikke den der. Nei, jeg får ikke den til lenger. Jeg tror det er så mye farten, så jeg synes ikke det er verdt risikoen, uansett. Nei, det er jo veldig greit å komme ned her. Åh, det kom inn i mellom også. Han har fått medisin på viruset sitt. Han har jo ikke fastlege nå. Han har en region da. Jeg hører ikke hva du, hører ikke hva du sier, Oda. Jeg tok melken vekk for å hoste. Jo, han har en i Jondal, så han var jo bytte. Ja, var dere hos Jonsen? Nei, det var Dr. Droppin. Åja. Det er ikke legevakten. Nei. Hvor ikke legevakten kan ikke syke meg, kan jeg? Nei, men Dr. Droppin, er det dyrt? 669, tror jeg. Faen, billigere enn Jonsen. Ja. Jeg visste ikke at du fant det som gjør jeg. Aldri hørt om. Nei. Oi, oi, oi. Du må ikke du ryke. Er det en? Ser seg, ja, det ser seg ut. Ja, jeg skal ikke ryke, eller? Så det er en person som har falt. Tre nå. Tre? Jeg drepte han da, men... Jeg fikk bare med meg ta det. Dotte en før han var. Men vi kan ikke ryke. Nei. Å, faen! Det er klart vi ikke kan ryke. Det er bare tre som er dotter.
vet ikke hvor mange lager vi er. Elver enn jeg med. Da er det vel greit. Det kan være de på ulike lag. Ja, vet du. Pass deg! Ja, åh fy faen, jeg er så fucking sorry. Vi er good. Nei, vi er ikke det. Jo da, vi er good. Er vi det? Vi er good. Det, nei, jeg har ikke snakket om det. Jeg sa ikke et ord, jeg. Nei, jeg bare sa noen ord. Her. Hvis det er den der nå. Hoho! Hæ? Se på den! Åh, kanskje vi kan være de som overlever og bare vinne uten finale. Jeg har ikke spilt den på årdag, jeg har ikke trening. Nei, men jeg ligger i fingertuppene. Det var litt annerledes, var ikke det? Jeg likte ikke at det var en vifte på slutten der. Det er en vift også. På slutten, ja. Vi klarer dette her. Ja, begge må overleve. Ok! Hva? Jeg døde nesten. Ok, det var ikke bra. Nei, faen! Jeg hadde jo det. Herregud, for en idiot. Ja, nå kan jeg ikke dø. Ja. Jeg tror jeg er den eneste i livet nesten, så. Ja, det er noen der nede. Hva klarer du? Jeg har alle intensjoner om å finne ut. Prøve. Jeg finner ut hvor mange andre det er du. Ja. Tre. Tre andre? To andre. Ja. Au! Åh, åh, not good! En annen. Ja. Helvete! Ja, men så vent nå bare på den oppe. Du har god tid. Åh, nå er du eneste. Det er ikke noe viftig. Han var der, men han blåste ikke. Så hvis jeg klarer dette, så... Vinner vi? Ja, da vinner vi. Jævlig bra. Jævlig bra. Jævlig bra. Kjempebra.